stående? De har et verdensordenssystem, hvor det er Gud på toppen, så er det USA, så er det FN, og så er det resten av verden. Og de er så nær Gud at det er ikke plass til en menneskerettighetserklæring engang. Jeg tåler ikke. Det er der jeg bare håper at hele verden reiser seg mot, inkludert det norske utenriksdepartementet. Vil systemet falle? Ja, det vil falle. Når da? Temmelig raskt. Jeg gir det maksimum 20 år. Maksimum.